Kjære alle sammen, det utrolig hyggelig å være her, fordi jeg har hørt så veldig mye om Leangkollen-seminaret I alle år, men aldri blitt invitert hit før. Så derfor det hyggelig å endelig komme hit. Så må jeg si at jeg så naiv at jeg var helt sikker på at Leangkollen-seminaret var på Leangkollen, men det altså I Auland. Nå ikke det noe dårlig sted å være, for dette kanskje en av Norges vakreste saler, og verdigste saler, og derfor det ekstra fint å være her. Jeg vil bare minne om at det ikke så veldig mange år siden denne salen ikke var så vakker. Den var veldig nedslitt og forfalt og var kald og ble ikke godt ivaretatt. Så heldigvis kom det finanskrise, og da var det slik at vi lette desperat etter ting vi kunne pusse opp, og da fant vi denne salen. Den ble pusset opp for 500 millioner kroner, og det får si som vi har fått litt igjen for penger. For det sånn I Norge at det noen samfunnsøkonomer og noen politikere som har funnet ut at når det går bra, kan vi ikke bruke penger, men når det da en gang iblant heldigvis går dårlig, så kan vi bruke penger. Og da fikk vi altså puste opp denne salen, og det en grunn til at det nå så fint som den har blitt. Så jeg glad for å være her, fordi at jeg da kan takke Atlanterhavskomiteen og alle dere som jobber der, står på der for det arbeidet som Atlanterhavskomiteen gjør. Den bidrar I den sikkerhetspolitiske debatten. Den en viktig plattform for sikkerhetspolitikk. Både når sikkerhetspolitikk høyt på dagsordenen, men også de gangene da det ikke så høyt på dagsordenen, men det viktig at noen holder diskusjonen ved like. Jeg synes også det bra å være her, fordi jeg synes det hyggelig å komme hjem til Norge. Og oppleve norsk vinter. Det mye pent å si en Bryssel, men det ikke bra skifere der. Det ikke norsk vinter. Jeg bor altså I Bryssel for tiden, og da har jeg begynt med noe jeg aldri trodde jeg kom til å begynne med. Og som jeg husker Sigbjørn Jonsen drev med hver gang han var I USA. Og det å gå på gamle slagmarker og besøke krigsmonumenter. Han gjorde det for å se på borgerkrigen. Nå har jeg begynt å gjøre det I Bryssel og omegn for å se på slagmarker og krigsmonumenter I den delen av Europa, først og fremst fra 1. og 2. verdenskrig. Og det steder som Ypres, Flanderns Fields, det Ardennene, det Verdun, det alle de stedene der det har vært Normandie, der det har vært store slag, spesielt på 1900-tallet. Og det en grusom påminnelse om hvor grusomt krig Det også en grusom påminnelse om at krig alltid har vært grusomt, men at krig har blitt enda verre etter at krig ble noe som kunne drives med industrielle virkemidler. Første og andre verdenskrig drepte millioner av mennesker, og vår evne til å drepe, vår evne til å påføre lidelse, vår evne til å ødelegge, jo bare blitt større siden den gangen. Så det har alltid vært viktig å bekjempe krig, men det om mulig enda viktigere I vår tid enn det var før. Og derfor det litt meningsfullt, og derfor det veldig meningsfullt å reise rundt og se de stedene for å bli minnet på hvor nært det I tid, hvor brutalt det var, og hvor mye som skjedde på et ganske begrenset geografisk område I Europa. Så det det ene jeg opplever I Bryssel. Det andre jeg ser I Bryssel, det jo to av de kanskje tre viktigste institusjonene verden lagde etter 2. verdenskrig for å hindre krig, EU og NATO og I New York FN. Og det et bollverk som vi bygget opp I fellesskap og som har tjent oss vel. Og det gjør at Bryssel for meg både symboliserer krigens grusomhet, men også menneskenes evne til å bygge institusjoner for å hindre at krig skjer igjen. Det også for meg en påminnelse om at fred sikrer vi med mange ulike virkemidler, med politiske, med diplomatiske, med økonomiske, med sosiale. EU, FN har mange av dem og gjør viktig arbeid for freden. Men vi trenger også et sterkt forsvar, et troverdig forsvar, for å bidra til å trygge freden. Det blir man selvfølgelig minnet på I NATO,
Men jeg opplevde at en som minnet meg på det veldig direkte, det var da, som, altså som generalsekretær I NATO, så får man truffet paven. Og jeg var litt spent på det besøket, fordi jeg tenkte han kunne være kritisk til NATO. Det første han sa var at NATO var en fredsorganisasjon, fordi han siterte noen gamle romerske tenkere og militærstrateger, som allerede da formulerte at hvis du ønsker fred, så må du forberede deg på krig. Og det det som NATO har handlet om I snart 70 år, det å trygge freden gjennom å bidra til å sikre et troverdig forsvar. Vi har gjort det I snart 70 år. Norge har vært medlem I snart 70 år siden alliansen ble grunnlagt, og Norge har bidratt og bidrar til NATOs styrke. Det har vi gjort under ulike tidsfaser. Det vi ser nå at utfordringen for NATO endrer seg, at vi står overfor nye utfordringer. Det mange ting som endrer seg samtidig. Vi har et mer selvhevdende Russland. Vi har usikkerhet, terror nær våre grenser, ikke minst Irak, Syria, Midtøsten, Nordafrika. Og vi har fortsatt og ytterligere spredning av masseødeleggelsesvåpen, Nordkorea, atomvåpen, cyber og andre typer trusler. Så vi står overfor en mer krevende sikkerhetspolitisk virkelighet. Verden har blitt farligere, samtidig har NATO blitt sterkere. Jeg skal bruke noen minutter, men ikke for mange, og derfor ikke dekke alt det NATO gjør for å håndtere den nye sikkerhetspolitiske virkeligheten, fordi jeg også har lovet å bruke tid på spørsmål og svar, så skal jeg bruke noen minutter nå på å gå gjennom tre av de viktigste oppgavene NATO står overfor for å håndtere en ny sikkerhetspolitisk virkelighet. De tre oppgavene at vi må styrke vårt kollektive forsvar hjemme. Vi må håndtere kriser og usikkerhet ute, og vi må styrke det transatlantiske båndet. Først litt om det kollektive forsvaret hjemme. NATOs kjerneoppgave å levere kollektiv sikkerhet, kollektivt forsvar for NATO-landene. Den oppgaven har vi alltid utført, men det var spesielt en periode 90-tallet utover på 2000-tallet, der blant annet land som Norge var redde for at for mye av NATOs fokus handlet om kriser ute og for lite fokus på kollektiv forsvar hjemme. Norge tok blant annet initiativ til noe som ble kalt nærområdeinitiativet, som handlet om at NATO måtte fortsette å ha oppmerksomhet på Europa og truslene I Europa. Jeg vil ikke si at det på grunn av Norge, men det I hvert fall slik at det som nå har skjedd med Krim, med Ukraina, med et sterkere Russland, har gjort at NATO nå har vendt hjem, at NATO nå på nytt veldig fokusert på oppgavene I Europa. Og vi har allerede satt I gang en styrking av det kollektive forsvaret I Europa. Vi har gjennomført det som må betegnes som den sterkeste styrking av vårt kollektive forsvar siden den kalde krigens slutt. Vi har blant annet tredoblet NATOs innsatsstyrke. Vi har opprettet en egen hurtigreaksjonsstyrke. Vi har fått fire stridsgrupper utplassert I de baltiske landene og Polen. Vi har økt vårt nærvær også sørøst I alliansen. Styrket cyberforsvar og utbygget ytterligere rakettforsvar. Slik at når det gjelder å styrke det kollektive forsvaret I Europa, det gjennomført mer styrking av det siden 2014 enn vi har sett på veldig mange år, og etter mange år med nedbygging har vi nå begynt å bygge opp igjen det kollektive forsvaret I Europa. Det skal vi være stolte av, og jeg egentlig ganske imponert over hvor raskt NATO har greid å omstille seg, og hvor raskt medlemslandet har greit å levere på økt kollektiv forsvar. Vår utfordring nå, når vi ser mot toppmøtet I NATO I juli, det at vi må ta det arbeidet videre. Det handler om flere ting, men det handler blant annet om
å trene, sette opp, gjøre klare forsterkningsstyrker. Det å kunne komme med mer styrker til unnsetning om nødvendig. Det handler om evnen til å flytte styrker raskt gjennom Europa. Det handler det som styrkene, men det handler også om infrastrukturen, om veiene, om jernbanene, om transportmidlene, som i stor grad har forsvunnet, eller i hvert fall blitt mindre til stede enn de var under den kalde krigen. Og så handler det om å fornye vår kommandostruktur. Etter mange år med nedbygging av NATOs kommandostruktur og tilpassning til at vi drev med krisehåndtering utenfor NATOs grenser, så skal vi nå bygge opp igjen, eller bygge, fornye vår kommandostruktur, slik at den er mer og bedre rustet til å håndtere også situasjonen i Europa, kollektiv sikkerhet eller kollektiv forsvar i Europa. Et element i det som Norge har vært en pådriver for de siste årene, det er at vi skal få en ny fellesoperativ kommando for Atlanterhavet. Det handler om å styrke vår evne til å planlegge, det handler om å styrke vår evne til å øve, og det handler om å styrke vår evne i en krisesituasjon og konfliktsituasjon til å håndtere Atlanterhavet som bindeleddet mellom Nord-Amerika og Europa. Der ser vi mer utfordringer nå, fordi vi ser økt russisk tilstedeværelse, og fordi vi ser kritisk infrastruktur, ikke minst alle de kablene som gjør at vi kan kommunisere på den måten vi gjør i et moderne samfunn. Vi ser mer ubåter, og vi forstår at den bindeleddet som Atlanterhavet er, må sikres i en krisesituasjon. Vi har ikke gjort vedtaket. Vi skal ha forsvarsministermøte om et par ukers tid i NATO. Da blir dette en hovedsak. Jeg er helt sikker på at den norske forsvarsministeren kommer til å argumentere sterkt for forslaget. Og han kommer til å få, som den forrige også gjorde forresten. Og jeg kommer til å være enig. Ja. Ja. Og målet er at vi skal gjøre det endelige vedtaket om nye kommandostrukturen, som er på en måte det som er NATO, at vi har en struktur i fredstid som kan både planlegge, men også være der i krise- og konflikttid for å sikre at styrker fra 29 forskjellige land kan være på rett sted til rett tid og jobbe sammen. Det er det kommandostrukturen som leverer, og da må den være satt opp til å håndtere de reelle truslene vi står overfor. Det vil være et bidrag til å ytterligere styrke vårt kollektiv forsvar hjemme. Norge gir betydelig bidrag til dette allerede med sine nye kampfly, F-35, med ikke fullt så nye fregattene, men i hvert fall jeg kaller dem nye fordi de var nye når jeg var statsminister, men det begynner å bli mange år siden, så det er ikke så nye nå lenger. Men det er i hvert fall fregattene, det er nye maritime patruljefly, det er ubåter, og det er ting NATO setter stor pris på, og viktige bidrag som Norge gir, ikke minst i nord. Samtidig så er det jo slik at vi pleier å si at Norge er NATO i nord. Det er riktig, men Norge er ikke hele NATO i nord. Det er viktig å være klar over at amerikanerne er der, britene er der, mange andre land er der, så vi er sammen i nord, og det er det som er styrken til NATO i nord. La meg, når jeg da snakker om det første punktet, styrke vårt kollektive forsvar, bare understreke følgende som har vært et viktig budskap, som jeg har lagt veldig vekt på fra dag 1, det var det første jeg sa når jeg kom 1. oktober 2014, det er at vi ønsker ikke ny kald krig, vi ønsker ikke et nytt våpenkappløp, vi ønsker dialog med Russland. Russland er vår nabo, vi må strebe mot et bedre forhold til Russland. Og da bringer jeg min norske erfaring med meg til NATO, for jeg forteller til de som har vært litt skeptiske til det, at det er ingen motsetning mellom styrke, fasthet og dialog. Tvert imot, så lenge vi er trygge, så kan vi også engasjeres i dialog. Og når Norge har dialog med Russland, selv under den kaldeste perioden av den kalde krigen, så er ikke det et uttrykk for svakhet.
Og det ikke et uttrykk for noe vi gjør på tross av NATO. Dialogen Norge har hatt med Russland, både på forsvarsspørsmål, på grensespørsmål, på fiskerispørsmål, på energispørsmål. Og nå ser jeg det var på nytt møte med toppledelsen, altså embedsverket i forsvarsdepartementet og russerne. Det mener jeg veldig bra, helt riktig. Den type dialog ikke svakhet, det trygghet at vi engasjerer oss i sånn dialog. Det var ikke helt åpenbart i NATO i 2014, heller ikke i 2015, men det har blitt bred enighet i NATO om at dialog med Russland noe vi trenger. I to år, fra 2014 til 2016, var det ingen møter i NATO-Russland-rådet. Nå har det vært seks. Det krevende møter, men nettopp derfor de viktige. De en ramme for å ta opp Ukraina, men også håndtere andre krevende sikkerhetspolitiske spørsmål. Åpenhet, håndtering av økt militær aktivitet langs våre grenser. Så oppgave 1 å styrke vårt kollektive forsvar, men gjøre det på en proporsjonal, defensiv, forholdsmessig måte, som ikke bidrar til å øke spenning, og som samtidig formidler et klart budskap om at vi ønsker å forbedre naboskapet og forholdet til Russland. Oppgave nummer 2 å håndtere kriser og konflikter utenfor NATOs grenser og territorium. Det har vi gjort i flere tiår. De veldig forskjellige situasjonene våre. Bosnia-Herzegovina, Serbia, Kosovo, Fyrom, eller tidligere jugoslaviske republikken Makedonia, Afghanistan, kamp mot pirater. Alt kriser utenfor NATOs territorium, veldig ulike. Men jeg tror det en lærdom NATO-landet tar med seg, og som kommer til å prege vårt arbeid med dette i årene som kommer, det at vi skal prøve å vri innsatsen fra å legge mindre vekt på at NATO går inn i de store kampoperasjonene med styrker på bakken, og at NATO går mer og mer over i å trene og bygge lokalkapasitet. Og det simpelthen fordi vi tror at over tid det mer virkningsfullt, mer varig og mer effektivt bidrag til å stabilisere vårt nabolag. Og det det vi faktisk nå har gjort i Afghanistan. Vi var med over 100 000 styrker der i en kampoperasjon. Nå vi der med rundt 16 000 soldater i en trenings- og opplæringsoperasjon. Det kan være ganske krevende. NATO-soldater med afghanske soldater helt ut, men det afghanerne som i all hovedsak gjør selve jobben og gjør selve kamphandlingene. Det er en tenkning som jeg sikker på over tid blir større resultater i forhold til vanskelige dilemmaer vi står overfor, for eksempel i Afghanistan eller Irak. Vi må ikke bare vinne krigen, vi må også evne å vinne freden i de landene. Vi har allerede vedtatt å øke noe vårt nærvær i Afghanistan. Vi vil ventelig gjøre et vedtak på toppmøtet om å etablere en operasjon i Irak, der vi altså skal drive trening, kapasitetsbygging i Irak, for å bidra til at vi ikke blir tvunget til å komme tilbake dit, enten som NATO eller som en koalisjon, USA-ledet koalisjon, som må inn i store kampoperasjoner igjen. Så det å trene, bygge lokal kapasitet, blir vårt viktigste virkemiddel i kampen for å stabilisere vårt nabolag. Jeg kan si mer om det i spørsmålsrunden etterpå, for jeg må bruke litt tid på den tredje oppgaven, som å styrke det transatlantiske båndet. To verdenskriger og den kalde krigen har lært oss at Europa og Nordamerika avhengig av hverandre. Og NATO den institusjonelle rammen rundt det avhengighetsforholdet. Jeg har, så lenge jeg på en måte har vært politisk bevisst, hørt at det transatlantiske forholdet i ferd med å forvitre. Jeg var så heldig at jeg i 1980 fikk lov til å reise rundt med faren min Torvald i USA, som da var forsvarsminister. Og det 1980 en ganske lenge siden.
Og da hørte vi på alle universiteter, alle sånne tenker og sånn, at nå vil amerikanerne ikke lenger være så opptatt av Europa. Fordi den generasjonen som hadde opplevd annen menneske, var ferdig med å forsyne ut. De ville vende seg mot Asia, og de ville gå den veien, og det transatlantiske ville bli mindre viktig. Det har vi hørt i ulike variasjoner i alle årene siden. Men sannheten at det transatlantiske forholdet fortsatt bærebjelken for vår sikkerhet, og Nord-Amerika, både USA og Kanada, fortsatt sterkt forpliktet til europeisk sikkerhet. Det ikke noe selvfølge. For det krefter i USA som mener at europeerne må greie seg selv. Og det ikke noen som vil komme igjen og igjen automatisk. Det må pleies. Men det har likevel vist seg at gjennom disse tiårene har det transatlantiske forholdet vært sterkere enn mange fryktet eller trodde. Og det har jeg, eller det har vi opplevd igjen nå. Etter den kalde krigen reduserte amerikanerne betydelig sitt militære nærvær i Europa. Den siste amerikanske panservognen forlot Europa høsten 2013. Nå kommer amerikanerne tilbake med en ny panserbrigade. De skal lede en av stridsgruppene i Polen. De øker sitt militære nærvær for første gang etter den kalde krigen. De bruker mer penger på infrastruktur, på trening, på forhåndslagring i Europa. Vi ser det også i Norge på Værnes. Vi ser det med marineinfanteristene, eller marines, som der. Vi ser det med Trident Juncture. Større og mer øvelser, også i Norge. Så det både slik at amerikanerne kommer tilbake, men Kanada også tilbake, leder en av stridsgruppene i Latvia. Og de har mer enn tredoblet amerikanerne sine investeringer i det de kaller European Deterrence Initiative. Så bildet av at Nord-Amerika, USA og Kanada forlater Europa feil. Tvert imot, de kommer tilbake, bruker mye penger, mye mennesker og mye ressurser på sitt tilstedeværelse, noe som også Norge ser konkrete eksempler på. En viktig del av det transatlantiske båndet byrdefordelingen i alliansen. Og alle NATOs regjeringssjefer, statsoverhoder, gjorde et vedtak i 2014. Og det ikke tilfeldig at det gjøres da, for det da vi har sett Krim, det da vi har sett Ukraina, Øst-Ukraina, Donbass, og det da vi har sett ISIL bli den trusselen det ble, ikke minst Irak og Syria. Så verden forandrer seg, så NATO vedtar at vi også skal svare på det. Og det gjør vi gjennom et vedtak som sier at vi skal stoppe kuttene i forsvarsutgifter. Vi skal gradvis øke, og vi skal bevege oss mot 2% av nasjonalproduktet til forsvar. 2% historisk ikke et veldig høyt nivå. Vi lå på 3% grovt sett under kalde krigen. I Norge så lå vi på 3%, pluss min variert litt, men sånn rundt 3% under kalde krigen. Og helt, altså, da Kåre Willoch var statsminister og Gro Harlem Brundtland var statsminister, så var vi over 2%. Så det ikke sånn, det ikke et utenkelig tall. Det et tall på hvert på før, både i Norge og i Europa. Og det gode at vi har sett at europeerne, de som bruker mindre enn 2%, har begynt å levere. Kuttene har stoppet. Det har vært en økning som markert i 2015, 2016, 2017. Vi har ikke fått endelige tall for 2018, men vi har vel grunn til å håpe at de også skal vise oppgang. Nå snakker jeg om Europa og Kanada samlet, og så godt som alle land med på å ta det løftet. Også Norge, og det bra. Norge har økt, som andre europeiske land har økt. Det kanskje spesielt sånn at det som også positivt at en stadig mer del av disse utgiftene nå går til investering i nye kapasiteter i Norge og i andre land. Det som mitt budskap i dag, det at vi må ikke tro at vi har gjort jobben. Vi har både lovet mer, og når jeg sier vi, så mener jeg 29 regjeringssjefer har lovet hverandre å gjøre mer, og det behov for mer.
Og derfor regner jeg med at dette starten, ikke slik at man nå liksom sier seg ferdig med den jobben, men det starten på en opptrapping som I tråd med det vi har lovet hverandre. Og det viktig at vi leverer på det, både fordi det handler om de kapasitetene vi da får, som nødvendige kapasiteter for å håndtere mer usikker verden, men også fordi det handler om det fellesskapet, det limet som binder oss sammen, for vi lover noe til hverandre for å beskytte hverandre. Og da må vi også gjøre det når vi har sagt det til hverandre. Men jeg har god tro på at det kommer til å skje I Europa og I Norge, og kommer til å være en pådriv for det når vi går fram mot toppmøtet I juli. Da skal jeg avslutte med å si at NATO har vært historiens mest vellykkede militære allianse. Vi den sterkeste alliansen av mange grunner, men spesielt to. Det ene grunnen at vi har greid å stå sammen, og det ingen selvfølge I en tid der det store forskjeller. Også I dag opplever vi store forskjeller internt I NATO. Og noe av det jeg bruker mest tid på jo nettopp å håndtere det at vi 29 land. Med ulik politisk kultur, ulike politiske ledere, ulike meninger om mange spørsmål, og noen ganger usikkerhet om hva ulike ledere vil mene om det fellesskapet NATO Det legger jeg ikke skjul på noen ganger krevende, men samtidig jeg imponert over det at NATO-landet hver gang finner sammen I det som NATOs kjerneoppgave, nemlig at vi skal beskytte hverandre. Og det altså, Det kan være uenighet om mange ting, men kjernen, nemlig at vi tryggere sammen, den har vi vært samlet om og stått sammen om, og det har gjort NATO sterk. Den andre grunnen til at NATO har vært en suksessfull allianse, det at vi har greid å forandre oss, omstille oss. Og jeg har vært med på å omstille offentlig sektor I Norge. Det en, hva skal vi si, blandet glede. Det ikke enkelt å omstille NATO heller, men det like viktig, om mulig enda viktigere. Slik at omstilling, det å forandre seg når verden forandrer seg, det den andre nøkkelen til NATOs suksess. Det var det jeg rakk på å snakke nesten dobbelt så lenge som jeg hadde lovet, så da må jeg si tusen takk for oppmerksomheten og lov å svare på alt annet I spørsmålsrunden. Takk skal dere ha. Tusen hjertelig takk for det. Et interessant og straightforward innlegg, som vi sier på norsk. Vi har cirka 30 minutter til disposisjon for spørsmål. Jeg kommer til å starte med SMS-spørsmål, så tar vi noen direkte spørsmål fra salen etter hvert. Ingen vits I å vinke med armene riktig ennå. Vi tar det etter hvert. Men først av alt, før vi setter I gang, så vil jeg gjerne få lov, jeg må få lov å gratulere deg med å ha fått en forlenget periode som generalsekretær I NATO. Det ikke alle som får det, I hvert fall ikke 2 år. Nei, takk. Ja. Det på grunn av din personlige dyktighet, eller det på grunn av andre forhold? Og var du noen gang I tvil om å takke ja til det? Det en røff. Sikkerhetspolitisk utvikling der. Altså, jeg ikke reelt sett I tvil. Jeg trives I NATO, og det, jeg vet ikke om det riktige ordet brukes I trives, for det jo veldig mye trist og vonde ting man driver med. Men jeg trives med det, og jeg opplever litt at jo mer krevende verdenssituasjonen jo mer meningsfullt det å være I NATO. Og jeg husker da jeg ble spurt første gang, sånn I januar 2014, Da var jeg hjemme på kjøkkenet hos Thorvald, og han var jo litt skeptisk at jeg skulle begynne med NATO. Han mente det var mye viktig at jeg drev med vaksiner og klima og sånt, som jeg drev med før. Og han mente at NATO, det må du ikke sitte, altså, for å bli med noen oss, som jeg sier. Han mente NATO en del gamle gubber, så det var liksom litt, det skjedde ikke så mye der. Men, og det hadde han litt rett I januar 2014. Men etter januar 2014 så fikk vi, ikke sant, da det var da ISIL kom og gjorde verden veldig mer usikker med å kontrollere store områder I Irak og Syria, 7 millioner mennesker, Mosul, Raqqa, og vi fikk annekteringen av Krim og alt det andre vi har opplevd siden. Så det mulig det var litt stille I NATO altså fram til vinteren 2014, men det har ikke vært stille I NATO og omgivelsene etter det. Nå håper jeg ikke det på grunn av meg at det har skjedd, men det har I hvert fall vært en sammentreff I at det har vært en mer krevende tid. Så jeg tvilte ikke på det. Nå husker jeg ikke resten av spørsmålet ditt, men det var... Nei, hvorfor ble det sånn? Ja, det skal jeg si. Det er to veldig ulike teorier. Det ene at jeg en strålende fyr. Det den ene teorien. Den andre teorien selvfølgelig at man usikker på om man
ja, alternativet, sånn at jeg kan si Ok. Kunne også tenkt deg å spørre, hva sånn som du ser den viktigste funksjonen som NATOs generalsekretær? Hvilken rolle skal han, eller forhåpentligvis en fremtidig hund, ivareta slik du ser det? Har du gjort ting annerledes enn dine forgjengere? Eller det bare å stupe inn I den på en måte sikkerhetspolitiske situasjonen som der og prøve å lage et kompass? Så jeg tror... Jeg på en måte definerte de to viktigste oppgavene I det jeg sa helt til slutt, nemlig å bidra til at NATO samlet og forandrer seg. Og det jo kombinasjonen som litt krevende. Hvis det ene målet bare var å sitte helt stille og være samlet, så var det kanskje ikke så vanskelig. Men fordi verden forandrer seg og NATO må forandre seg, så må du både være samlet og forandre deg. Og det kan være krevende. Men jeg har ledet koalisjonsregjeringer, og det en nyttig erfaring. Og jeg har ledet NATO, og det en annen erfaring. Men det noe felles I det. Det å måtte finne balansegangen mellom å presse fram kompromisser, men samtidig ikke presse så hardt at ikke det går. Det politisk håndverk, mer enn noe annet. Og det kanskje det viktigste jeg har brakt med meg. Nå ser jeg at det begynner å komme inn noen spørsmål her, men jeg kunne tenkt meg også at du da reflekterte mens jeg leser disse spørsmålene. Og I hvilken konflikt det som akkurat nå mens vi sitter her, det mest utfordrende for alliansen, hvis det mulig å plukke en enkel konflikt som du føler at du skal bruke veldig mye tid på fremover? Altså jeg har fått et spørsmål mange ganger, og jeg har, tror jeg, I begynnelsen så svarte jeg, en konflikt, og så følte jeg etterpå at det var feil. Fordi at poenget at det ikke en konflikt. Det NATOs største utfordring at det så mange konflikter og trusler samtidig, og at de så ulike. Det er en umiddelbar og vedvarende fare for terrorangrep, som kan ha mer eller mindre tilknytning til områder der NATO opererer, enten i Irak, eller I Afghanistan, eller I den delen av verden, eller NATO-land opererer. Den der hele tiden, den umiddelbar. Så det et Russland som mer selvhevende og sterkende, men der vi ikke ser noen umiddelbar militær trussel, men vi ser at de for eksempel står bak prosesser som undergraver tilliten til våre demokratiske systemer, den type ting. Og så har vi cyberangrep, som ikke en teoretisk mulighet I fremtiden, men som igjen skjer daglig. Og så har vi Nordkorea. Og det å prøve å rangere dem blir veldig lite meningsfylt. Det viktig for NATO at vi greier å håndtere alle de tingene samtidig. Ja. Da har jeg fått inn et første spørsmål her om en konflikt som kan være kinkig. Det klart for verden at Tyrkia, som et NATO-land, har startet en offensiv operasjon mot kurder I grenseområdet til Syria. Hva gjør NATO med dette? Har NATO glemt kurdernes innsats mot IS? Tyrkia en viktig alliert, har vært det ikke minst I kampen mot terror. NATO til stede I Tyrkia. Koalisjonen som NATO en del av, så koalisjonen til å bekjempe ISIL, Daesh, til stede I Tyrkia. Vi bruker infrastruktur, baser, flyplasser I Tyrkia for å bekjempe ISIL, og vi hadde hatt en mye vanskelig oppgave I å vinne fram mot ISIL, både I Irak og Syria, hvis vi ikke hadde hatt Tyrkia som en viktig del av den kampen. Både at de bidrar med sine kapasiteter, men ikke minst at vi kan bruke tyrkisk infrastruktur til å bekjempe ISIL. Og jeg har lyst til bare, før jeg går litt videre på det svaret, si at det litt lett å glemme at det ikke lenge siden ISIL var en reell trussel, kontrollerte nesten 8 millioner, eller I hvert fall 7,5 millioner mennesker I Irak og Syria og store byer, og vi var på et tidspunkt også redd for om Bagdad skulle falle. Så det har krevet en massiv militær innsats for å bekjempe ISIL. Og da har Tyrkia vært avgjørende. Tyrkia også et land som utsatt for mye terror. Ikke noen NATO-land opplever flere terrorangrep enn Tyrkia, og de opplevde et brutalt forsøk på militærkupp. NATO til stede I Irak, NATO ikke til stede I Syria på bakken. Vi bidrar med våre avvaktsfly til å hjelpe koalisjonen. Det jeg har sagt I mine samtaler, både med folk I den amerikanske administrasjonen, med
tyrkisk politisk ledelse med Erdogan og andre, det at det viktig å ha direkte kontakt mellom de NATO-landene som på bakken i Syria og Tyrkia for å bidra til å hindre at de ender i en situasjon der de står opp direkte mot hverandre. Det tror jeg alle ser, og det gjør at det tas på det største alvor. Tyrkerne har briefet NATO om operasjonen i Afrin. De skal briefe igjen, eller orientere oss igjen, og vi prøver å legge til rette for mest mulig kontakt mellom de landene som til stede på bakken i Syria. Unnskyld. Altså NATO som jeg sier, ikke til stede på bakken i Syria, men noen NATO-land det, inklusive Tyrkia. Og det vi har, det NATO-land har bidratt til å bekjempe ISIL, og så har vi støttet NATO veldig sterkt opp om den fredsprosessen, I hvert fall de forsøk på fredsprosess som FN leder, det det vi mener den eneste varige løsningen på konflikten i Syria. Takk for det. Her det et til. I hvilken eller hvilke type internasjonale kriser vil Russland kunne representere en trussel mot norsk territorium eller infrastruktur? Hilsen Gro Holm. Ja. Nei, altså... Først vil jeg være varsom, fordi jeg opptatt av at vi ser ikke noen umiddelbar militær trussel fra Russland. Og jeg... Man kan lave analyser, vi kan lave scenarier, og det må man jo gjøre for å være forberedt på ulike mulige kriser. Men jeg alltid opptatt av at når vi gjør den type vurderinger, så må vi ikke gjøre det på en måte som gjør at vi på en måte bidrar til å skape unødvendig usikkerhet, og bidrar til å snakke opp liksom, risikoen for konflikt. Så det lett å lage mange teoretiske eksempler på type konflikter, der også Russland selvfølgelig kan være en militær trussel, men det innebærer ikke at vi ser noen umiddelbar fare for det. Og grunnen til at jeg sier det for at jeg opplever noen ganger at man snakker og formulerer seg som om det en umiddelbar fare. Det det ikke. Så det selvfølgelig mulig å se for seg i fremtiden i en annen situasjon, og ting kan endre seg raskt, det har vi sett. Der kanskje ikke, jeg tror det altså det blir ofte sagt på norsk side at man ser ikke helt fortsatt at en konflikt skal starte i nord, men den kan lett flytte seg til nord. Så det kan være en konflikt som nesten starter hvor som helst i verden, men der Russland vil ha behov for å beskytte sine strategiske våpen, sine ubåter, sine militære installasjoner på Kola, og da ønsker å flytte liksom, de linjer ut i Atlanterhavet, og så kan Norge lett komme på baksiden av det. Og litt uavhengig av om den konflikten i utgangspunktet handler om Norge, så vil Norge rett bli dratt inn i en slik konflikt. Og det viser bare viktigheten av å sikre sjøveiene, sikre Atlanterhavet, og det det mye av både NATOs og Norges samlede nærvær i nord handler om, og Norge gir viktige bidrag der. Før vi forlater Russland, så har jeg et spørsmål fra Karsten Friis. Russland ser ut til å inkludere kjernefysiske våpen mer i sine konsepter. Hva gjør vi med det uten å få et våpenkappløp? Altså det riktig at Russland 1. Har modernisert sine kjernevåpen betydelig, 2. Øver med dem, og 3. Ikke skiller så tydelig mellom konvensjonelle våpen og kjernevåpen. Vi snakker til og med om det de kaller for å eskalere for å deeskalere. Altså de i sine doktriner, i den måten de kommuniserer på, så tenker de at man skal bruke kjernevåpen i begrenset grad for å avslutte en konflikt. Det veldig farlig, fordi det kan skape en forestilling om at det går an å ha en begrenset kjernefysisk krig, og dermed senker terskelen for bruk av kjernevåpen. Og vi så på Zapad, den store militærøvelsen, at de også øvde kjernevåpen i et slags sånn en kontinuum fra konvensjonelle våpen hele veien opp til kjernefysiske våpen. Og igjen, for meg, altså, kan jeg dele med dere, for det ikke noe hemmelighet, at for meg det et dilemma hele veien, og det å finne balansepunktet for NATO mellom å være i stand til å håndtere den type situasjon uten å bidra til et unødvendig rustningskappløp. Og det er ikke noe helt sylskarpt grense på det, men jeg tror det hjelper å være klar over dilemmaet. Jeg tror det hjelper å være åpne og snakke med russerne og hele tiden søke dialog med dem.
Jeg tror det hjelper å være ekstremt opptatt av å ta vare på de avspennende, de rustningskontrollavtaler vi har. I dag dagen for gjennomføring av nye startavtalen. Altså i 2011, 5. februar, så ble USA og Russland enige om en veldig viktig avtale som setter et tak på strategiske atomvåpen, 1550 på hver side. Det gjennomføres i dag. Så da egentlig merkedag, og den avtalen selvfølgelig stod den foran, altså den står også nåværende administrasjonen bak. Vi har INF-avtalen. Jeg tilhører en generasjon ungdomspolitikere som definerte mye av vår sikkerhetspolitisk forståelse i forhold til Pershing, krysser og SS-20-rakettene. Den avtalen, altså amerikanerne vurderer dit hen at russerne nå i ferd med å bryte den, ekstremt viktig å ta vare på INF-avtalen som startavtalen, eller ny startavtalen. Fordi avtalen kan i hvert fall bidra til at vi hindrer at vi kommer et nytt våpenkappløp, og spesielt på atom de to avtalene hjørnesteinene. Hvis jeg kan få noen mikrofoner over hit, så stiller jeg først et spørsmål til fra SMS, og så tar vi noen med mikrofon. Her står det, du mente viktigheten av det transatlantiske båndet. Du nevnte viktigheten av det transatlantiske båndet, ja. Hva med forhold til EU? Hvordan det blitt viktigere de siste årene? Berlin pluss problemene i historie, og hva betyr det at EU ser ut til å satse mer på forsvar gjennom den såkalte PESCO-prosessen? Hvordan forholdet mellom EU og NATO for tiden? Altså, det var et veldig viktig spørsmål, veldig glad jeg fikk det, fordi at det burde jeg, altså, men jeg var med de tingene jeg ikke rakk å snakke om innledningen, men bare for å si at det også en av de tingene jeg synes kjempefint å se, det at vi har fått til et samarbeid mellom NATO og EU som vi aldri har sett før. Og det skyldes omstendighetene rundt oss, men det skyldes også, tror jeg, i all beskjedenhet, en veldig sterk politisk vilje, både hos EUs ledelse og hos NATOs ledelse, å få til det samarbeidet. Og at vi har blitt kvitt en del gamle fordommer. Og jeg synes det et paradoks at jeg kommer fra et ikke EU-land, men aldri har hatt en generalsekretær som jeg tror har vært så ivrig på samarbeid med EU som meg. Det kan si ikke et paradoks, for det nærmeste jeg kommer EU, det jo å gå på EU-toppmøter og drømme om å kunne vært her på ordentlig, liksom. Men det løpet tror jeg kjørt. Er det så svårt? Altså, det er ikke mye jeg sår for, men akkurat det at vi tappte i 94, det tror jeg kommer til å slite med å komme over, men jeg har jo lært meg å leve med den traumen, sånn at, men altså, sannheten at NATO og EU samarbeider nå på en lang rette områder, på cyber, på hybrid, på maritimt, på mange områder, vi øver sammen med enn før, eller det heter coordinated parallel exercises, det så mye vi... Ja, jeg orker ikke forklare hvorfor vi ikke kan øve formelt sett sammen, men vi øver parallelt, så jeg vil kalle det sammen, men det er ikke sammen, det er parallelt. Så vi sitter og øver parallelt, i samme rom. Men poenget at det er tettere og nære enn noen gang før, og jeg mener også at det bra at EU styrker sitt forsvarssamarbeid, forutsatt at de gjør det på en måte som ikke konkurrerer, men utfyller NATO. Og det lover de høyt og heldig, for de skjønner jo også at de kan ikke erstatte NATO. Altså etter brexit så står NATOs forsvarsutgifter for 80% av NATOs forsvarsutgifter kommer fra ikke-EU-land. Tre av de fire battlegruppene i øst ledes av ikke-EU-land. Og jeg tror en fordel som Jean-Claude Juncker og Donald Tusk og jeg har, at vi var statsminister samtidig, vi kjenner hverandre godt. Og vi prater om disse tingene, og de helt enige. De veldig for NATO, de veldig for EU. De medlem begge steder, jeg medlem av ett, men vi gode venner og jobber hardt sammen. Ja, jeg kan si mer, men jeg føler at du nå skal si okay. Vi har 11 minutter igjen, så vi tar noen direkte spørsmål her. Espen Barth Eide har bedt om ordet, og Julian Lindley French. Jeg tror vi samler, så vi tar to spørsmål i slengen, i hvert fall. Ja, først, takk for et glimrende foredrag, og veldig godt å høre bekreftelsen på at NATO har kommet hjem til kjerneoppgavene. Det et gammelt tema som mange også har vært opptatt av. Men jeg har lyst til å gå litt videre på det du sa om kjernevåpen, for en av de største bekymringene vi bør ha nå, det altså faren for utvikling av små taktiske atomvåpen, både i øst og vest. Du er helt enig med svaret i forhold til Russland, men vi hører litt av de samme signalene nå fra Trump i USA. Og
jeg opplever at veldig mye arbeid for å sikre en troverdig avskrekning også går ut på at man må ha avskrekning før atomvåpen, altså troverdig avskrekning uten å måtte gå til bruk av atomvåpen. Og da det altså det farligste som finnes I forhold til å opprettholde et 3/4 århundre langt atomvåpen tabu, altså at man har tilgjengelig våpen som det fristende å bruke. Og det mener jeg nå bør stå ganske sentralt også på NATOs dagsorden, og lurer på hva du tenker rundt det. Kan du gi mikrofonen videre til Julian Lindley-French? Of course, you can ask your question in English. I shall do this in English. My Norwegian is somewhat limited. Morning, sir. Unwrap myself. You cited Vegesius, de re militaris, civis pacem parabellum. That's where it comes from. But the nature of war itself is changing. Cyber, hybrid, high-end warfare could undergo a decisive change of character in the next few years. To what extent is NATO preparing for the future deterrence, whereby we deter war at our seams, we deter the new technologies which are emerging on the battlefield? It strikes me that we must be ahead of the technology strategy curve. Mm. To what extent do you and your colleagues grip that, that new reality? Thank you very much, Julian. Okay. Avskrekking, kjernevåpen og... The nature of war is changing. Ja, altså først om kjernevåpen, altså det ene å I hvert fall greie å ta vare på de avtalene vi har, ny startavtalen om de langtrekkende strategiske våpnene og INF-avtalen. Og for øyeblikket nok INF-avtalen mer truet enn ny startavtalen. Et annet viktig bidrag jo å ha tilstrekkelig konvensjonell styrke, slik at vi har en konvensjonell avskrekking som gjør at vi aldri kommer I en tvangssituasjon der vi på en måte enten blir tvunget til å gi opp, tape eller bruke atomvåpen. Så en grunn til at jeg mener at det viktig at vi leverer på de planene, det vi har lovet hverandre i forhold til altså kollektivt forsvar, forsvarsutgifter, det jo nettopp at vi har den troverdige konvensjonelle styrken som gjør at vi har en ekstremt høy terskel for bruk av atomvåpen. Then to new kinds of war. Well, I think what we have seen is that there is a much more blurred line between peace and war. Before, I think actually Espen told me that many years ago, that before we had kind of well-defined situation, it was either peace or war. And a war started on a specific date, and it ended on a specific date, and it took place in a specific territory. And for Norwegian, the war started the 9th of April 1940, and it ended the 8th of May 1945. Now, it's extremely much harder to say exactly when did the war start, when did it end, and where did it take place. For instance, the fight against ISIL or Daesh, it's not possible for anyone to say exactly when it started. It's not possible to say exactly when it ends, or when it will end. And it's it took place in Iraq, Syria, but also in cyberspace. We have some ISIL in Africa, we have some ISIL in Afghanistan. So the geographical scope, the time frame is much more blurred. The same with cyber, hybrid, all that makes it much harder to define the difference between war and peace, and that's a new challenge for NATO. Mm. NATO is responding because when we have a more blurred line and when we have new types of threats, that makes it just more important that we are increasing our situational awareness, improving our intelligence, that we are increasing the readiness of our forces. That's also one of the reasons why we have more forces in the eastern part of the alliance, to be able to respond to a hybrid situation as we saw in Crimea. When we have forces in the Baltic countries, we are of course much more able to respond. Our cyber defenses have been significantly strengthened over the last years, and we are developing our hybrid strategies. We can do more, but we have already started to adapt to respond to a new kind of conflict. Et spørsmål fra SMS her. Her I Norge US Marines på Værnes tilstedeværelsen kontroversiell. Hvordan ser dette ut fra Brussel og NATO?
Et forum der amerikansk tilstedeværelse ses på som et ettertraktet gode, mens her I Norge diskuterer vi dette mot vår gamle basepolitikk. Kunne generalsekretæren svare på det, så skal jeg få noen hender fra salen, så tar vi tre spørsmål til fra salen etter hvert. Men du kan først svare på dette. Altså, USAs tilstedeværelse på Værnes jo et element I et større bilde, der USA øker sitt nærvær I Europa. Og det et uttrykk for at amerikanerne ikke forlater Europa, tvert imot de kommer tilbake. Og det på en måte ikke, det ikke noe sterkere uttrykk for det enn at du sender flere kampklare styrker til Europa enn de gjorde før. De bruker mer penger, de forhåndslagrer, det gjør de også på Værnes forresten, og de har også mer styrker. Og amerikanernes nærvær på Værnes et eksempel på det, men jeg vil si et lite eksempel på noe som skjer I større grad over hele Europa I litt ulike former. Samtidig så igjen mener jeg at det viktig at det som det på Værnes, nemlig forholdsmessig, defensivt, fordi vi hele tiden har balansen mellom å være faste, sterke, men samtidig bidra til å ikke unødvendig skape økt spenning og en ny kald krigssituasjon. Dette skal vi sikkert også diskutere senere. Jeg har et spørsmål. Stine Rødmer, reis deg opp, så får du mikrofon. Så tar vi tre spørsmål, så tror jeg nesten vi må konkludere. Ja, Stine Rødmer heter jeg. Jeg styreleder I NATO om åpen. Jeg ville bare ha generalsekretærens kommentar til den nye Nuclear Posture Review fra... Det litt vanskelig å høre deg. Sånn, ja. Jeg vil gjerne ha en kommentar til den nye Trump-doktrinen Nuclear Posture Review, som også Espen Barth-Eide var inne på, der han ønsker å senke terskelen for bruk av atomvåpen ved å utvikle flere taktiske atomvåpen. Vil NATO stå på sin linje om å redusere atomvåpenene sin rolle I NATO, eller det en tendens til å følge Trump-doktrinen? Takk for det. Og så holder vi noen flere hender også nedover den rekken der. Nei. Ingen grunn til å være beskjedende der nede. Mitt navn Tone Rand. Jeg har erfaring fra fire internasjonale organisasjoner, inklusiv tett samarbeid med NATO. Jeg vil gjerne ha din vurdering av mulighetene for et tettere nordisk samarbeid om utenriks- og sikkerhetspolitikk innenfor rammene av NATO og EU, ikke minst I lyset av endringer både I NATO og EU, og ikke minst samarbeidet mellom de to. Takk. Takk for det. Da slenger jeg på det siste spørsmålet jeg har fått på SMS. Hvordan var det å møte Angelina Jolie? Så det kan du jo avslutte med. Ja, først atomvåpen. Altså NATO ønsker ikke å senke terskelen for bruk av atomvåpen. Tvert imot, NATO ønsker for det første at vi skal ha sterke rustningskontrollavtaler, inklusive avtaler som kontrollerer atomvåpen. Og som jeg sier, I dag en merkedag. I dag den dagen både Russland og USA nådd målet, eller forpliktelsen om 1550 maksimalt operative strategiske kjernefysiske altså sprengladninger eller atomstridshoder. Så det ene det. Det andre som jeg sier, å ha en troverdig strategi, militær styrke, som gjør at vi ikke kommer I en tvangssituasjon der vi på en måte står valget mellom å enten tape eller bruke atomvåpen. Og derfor det vi nå gjør med å ruste opp det kollektive forsvaret, ikke minst Europa, et vesentlig bidrag til å holde den terskelen høy. Samtidig må vi jo sikre at vi har troverdig og moderne atomvåpen. Det en del av vår avskrekking for å ha en troverdig avskrekking. Og hensikten med avskrekking jo å hindre en konflikt, ikke å framprovosere en konflikt. NATOs mål en verden uten atomvåpen. Og vi mener at ikke-spredningsavtalen et godt virkemiddel for det. Både for å hindre spredning av atomvåpen, men også har den som målsetting nedbygging av atomvåpen. Vi skulle gjerne sett mer framgang I de forhandlingene, men vi tror på en måte ikke problemet der mangel på, hva skal vi si, prosesser I FN. Det mangel på politisk
vilje I noen I noen hovedsteder til å få gjennomført den nedrustningen som vi ønsker. Så var Norden, ja. Nei, altså jeg, for det første det med rose regjeringen for, og altså ja, pass på meg altså, rose både den forhåndværende og den nåværende, fordi, nei men Norge har vært en pådriver for det, altså, men det uansett, og ikke, og jeg mener de, den nåværende regjeringen har også vært en veldig hard, sterk pådriver for økt nordisk samarbeid, det veldig bra, og det til nytte for oss alle sammen. Utfordringen at at for meg eller for å si med det igjen, det ikke noe alternativ til NATO, det noe vi gjør I tillegg til NATO rundt NATO. Og jeg tror at svensker og finner, de kan jo snakke for seg selv, men mitt inntrykk at de setter veldig stor pris på å samarbeide med Norge og Danmark, ikke bare fordi vi nordmenn og dansker, men fordi vi NATO-medlemmer. For det en måte å samarbeide med NATO på I nord. Så for meg ikke noen motsetning mellom det. Det litt som EU. Så lenge vi passer på å ikke konkurrere med hverandre, så det fullt mulig å gjøre det samtidig. Så det var veldig hyggelig å treffe Angelina Jolie. Fordi hun et veldig engasjert og sterkt menneske. Og jeg må bare si at jeg imponert over mennesker som på en måte har gjort noe stort I livet, blitt store skuespillere, vist at de behersker det yrket, fått den stemmen, fått den posisjonen I verden hun har fått, og så bruke den på noe som ekstremt viktig. Mm. Og det jo ikke noen har gjort bare I noen få måneder, hun har gjort det I mange år. Hun fortalte meg at hun har vært I Mitrovica I Kosovo, jeg tror tilbake I 2002. Hun har jobbet for FNs høykommissær I 10 år. Hun har vært I Afghanistan, I konfliktområder, mange, mange ganger. Og hun bruker sin status som en kjent sterk stemme I verden til å rette søkelyset mot flyktningers situasjon og mot seksualisert vold I konflikter. Mm. Og det veldig bra, og hun gjør vår jobb enklere. NATO har jobbet med det I mange år. Vi har trening av alle våre soldater som skal ut I operasjoner. Vi trener våre soldater, vi trener soldater I våre partnerland, I Afghanistan, I Jordan, I Kosovo og andre steder. Men det klart at når hun reiser rundt, hun holder foredrag, hun setter oppmerksomhet på det, så bidrar det til å få de sakene mye høyere på den politiske dagsordenen. Det endrer holdninger, og holdninger endrer atferd. Så at hun bruker sin stemme for det, det fører til konkret handling. Det vi gjør å trene. Vi skjerper våre rutiner for rapportering, altså rapportere om seksualisert vold, og vi bygger ut samarbeidet med partnerland, slik at de skal kunne stå sterkere I kampen mot vold, som ikke minst rammer kvinner. Og vi en del av de landene hvor kanskje kvinner aller mest undertrykt. Så kampen mot seksualisert vold I konflikt bidrar hun til å styrke, og det jeg veldig takknemlig for. Jens Stoltenberg, tusen hjertelig takk for både foredrag og at du har vært så åpen I spørsmålsrunden. Det har vært strålende å ha deg her. Takk skal du ha. Jeg vet at du skal opp.